Jota blir sendt hjem til Liverpool om han ikke kan spille i kveld. Velkommen til pausepraten tirsdag 12. oktober ved Arve Vassbotten. Portugal forbereder seg til VM-kvalifiseringskampen mot Luxemburg tirsdag kveld, men den kampen kan fort bli spilt uten Diogo Jota. Liverpool-spilleren har fortsatt ikke trent sammen med resten av troppen etter at han sluttet seg til landslaget for en uke siden. Han har begynt å trene for seg selv etter å ha slitt med muskelproblemer, men antageligvis kommer Luxemburg-kampen for tidlig. «Jeg kommer til å ta avgjørelsen snart. Dersom han ikke kan spille, drar han hjem til Liverpool», sa landslagssjef Fernando Santos på mandag. Curtis Jones har slitt med lyskeproblemer og sto over da England U21 spilte mot Slovenia i forrige uke. Mandag kveld var han frisk nok til å være med i troppen, og han fikk også den siste halvtimen. England hadde slitt mot Andorra før Jones plukket opp en ball i egen boks etter corner og satte fart inn på Andorras banehalvdel. Han slapp ballen perfekt til Arsenals Emil Smith-Rowe, som avsluttet alene med keeper. Dermed vant England 1-0. Mohamed Salah hadde målgivende til 3-0-målet da Egypt slo Libya 3-0 på bortebane mandag kveld. Det var lagets første seier i Libya siden 1971. Salah spilte hele kampen. Virgil van Dijk skåret det første målet da Nederland slo Gibraltar 6-0 i Norges VM-kvalifiseringsgruppe. Også tirsdag kveld skal en rekke Liverpool-spillere i aksjon i VM-kvalifiseringen. Jordan Henderson og England møter Ungarn klokka 20.45 i en kamp som går på TV2 Sport Premium og TV2 Play. Andy Robertson og Skottland møter Færøyene, den går på TV2 Play klokka 20.45. Kostas, Mikas og Hellas møter Sverige borte 20.45 i en kamp som vises på TV2 Play. Conor Bradley og Nord-Irland møter Bulgaria 20.45. Naby Keita og hans Guinea spiller mot Marokko klokka 21, og den vises på Viasport 2 og Viaplay. På dagen tirsdag spiller Namibia mot Sadio Manés Senegal, og Takumi Minamino og Japan møter Australia. David Lynch skriver i sin spalte for Liverpool.no at det virker lite sannsynlig at Alisson Becker eller Fabinho får spille mot Watford på lørdag på grunn av det tette kampprogrammet med Brasils kamp natt til fredag. Liverpool gjør alt de kan for å få duoen raskt tilbake til England, og organiserer et eget fly for å sørge at ingen tid blir sløst bort. Dessverre ser det også ut til at Thiago Alcantara ikke blir skadefri til kampen, ifølge Lynch. Liverpools andrekeeper Kevin Kelleher skal få sin andre landskamp for Irland tirsdag kveld. Det bekreftet landslagssjef Steven Kenny før privatlandskampen mot Qatar. Dermed kan det bli en veldig spennende uke for Kelleher, som sannsynligvis også vil starte lørdagens kamp mot Watford for Liverpool. Det blir i så fall hans 11. kamp for Liverpool, og bare den tredje i Premier League. Premier League har for øvrig satt opp Jonathan Moss som dommer for oppgjøret. 50-åringen har dømt Liverpool 26 ganger siden første gang i 2012. Det har endt med 18 seire, 4 uavgjort og 4 tap. Kampen mot Watford blir starten på en veldig intens periode for Liverpool, som skal spille 7 kamper på 22 dager. Liverpool har skåret 3 eller flere mål i samtlige bortekamper denne sesongen. Nå venter det 4 strake bortekamper mot Watford, Atletico Madrid, Man United og Preston. Etter det er det 3 dager til Brighton gjester Anfield i Premier League, og så kommer Atletico Madrid på besøk i den 4. gruppespillkampen i Champions League. Den siste kampen før høstens tredje landslagspause er mot West Ham borte. Du har akkurat lyttet til pausepraten det siste døgnet med Liverpool fra Liverpool Supporterklubb Norge. En nyhetssending som legges ut på alle hverdager. For flere nyheter, besøk liverpool.no.